slik saken fremstod for den dømmende rett, og slik juryen fattet sin beslutning på, og dømte han skyldig med mer enn 6 stemmer, så er det antagelig en riktig dom. At man i ettertid oppdager ting som burde vært gjort, ting som er åpenbart feil. Vi vil ha den rette mann dømt. Selv jeg ville ha fått dårlig samvittighet hvis jeg hadde fått en feil mann dømt. Det var ikke et objektivt bevisbilde som ble presentert for retten. Du mener at det ble holdt unna dokument? Og sentrale vitner fikk retten ikke høre om eller møte. Og det skal jeg vise deg. Du behøver ikke å være med, du kan fly. Vi skal i hvert fall ikke sitte og åpne der. Det kan du bare gjøre. Oppfatter ikke det som angst, mer som når noen kiler noen. Og så stanser de her og kikker ned i mørket. Og da hører de en mann og en kvinne som snakker sammen nede i området her. Og kvinnen sier noe sånt som, de ser oss når de kikker ned i mørket. Disse vitnene fikk den dømmende rett ikke høre noe om. Og det de har hørt, det stemmer jo overhovedet ikke med det hendelsesforløp som dommen bygger på, for da skal Fritz ha slått Torunn bevisstløs her oppe, skjøvet henne under rekkverket, og hun skal være bevisstløs i hele resten av hendelsesforløpet. Altså, kan en bevisstløs kvinne snakke, og kan Fritz Moen snakke? Han er jo både døv og har nesten ikke tale. Nei, men det sier seg selv at det er usannsynlig. Og hvorfor fikk ikke den dømmende rett da høre denne observasjonen her, som jeg betrakter som den kanskje aller viktigste i åstedsområdet? Nei, men det får opp til å bli... Det var retten som dømte han den gangen, og det ble frafalt. Disse her to, det forlovede par. Ja, det var en katastrof. Men det er noe da slik at det må jeg tro at det er en såkalt kontorfeil. Men altså, vi snakker nå ikke om å vurdere et sykkeljury.
en ordentlig rekonstruksjon ute i åstedsområdet på Stavene, og helst i nattemørket, eller i hvert fall når det mørkt, for å se om Fritz med sin ene arm kunne greie det han dømt for. Det jo noen små forandringer der ute med at stien litt bredere og sånn, men i prinsippet så det jo det samme området. Ja, ja, selvfølgelig. Men altså, disse forandringene får vi legge inn som en faktor da, i tilfelle. Men du, vi må ha en motorsag, for det en del vegetasjon i skråningen. Og så må vi ha en figurant. Hvis jeg greier å fikse motorsaga, greier du å spa opp en figurant? Vil du at du skal gå på fortau her, og så skal du kapre en tilfeldig forbipasserende kvinne av det motsatte kjønn? Nei, det kan vi ikke gjøre. Og begynne å... Det var vel ikke det du mente, men det var jo det du sa. Altså, i 1976-1977 så skjedde det to drap. Og det var... Begge offrene var 20 år gamle jenter. Det er jo spørsmålet om du vil være med, da. Det er jo basert på frivillighet, selvfølgelig. Ja. Og med verneutstyr. Vant til å bruke motorsag? Ja. Nei, men dette sjåken, er det sjåken her? Det er sjåk. Litt ut med samme starteren. Ja. Og så inn igjen. Og der er det gassen. Det er stopp. Gass inni. Ja, men denne er jo nyslipt. Den er nyslipt. Dette overblant jeg i dine hender. Gli med saga, Tore, mens jeg kommer her. Går du på tryn og er så saksøker. Det var en praktsmykke, vil jeg si. Ja. Så er det moten jeg slengte en elegant over på. Ja. Oi, vær forsiktig nå. Det er jævla glatt disse skoene her, altså. Er det oppvaskeren? Jeg vet ikke. I helvete, eller? Legger du ned på magen. Holder du hender litt sånn, sant? Min rolig og rull. Ja. Sånn, og sånn, ja. Ikke bra! Flott! Det flott! Ned her skal han da gå opp til nattmørket. Ikke det, Tore. Samme kan du gjøre, ikke det. I like måte. Ja, takk. Men det var jo ganske fantastisk. Da de gjorde en rekonstruksjon, så utstyrte politiet Fritz med lommelykt. Ja, det bør han få. Ja, synes du det? Hvis det skulle være en rekonstruksjon, tror du han hadde lommelykt den natta? Ja, ble du svimmel? Nei. Hvis Fritz skulle ha skjøvet henne utfor, så ligger hun jo da på innsiden av gjerdet. Og her er det 6 vaiere opp i en meters høyde. Hvordan skulle da Fritz få henne gjennom eller over gjerdet? Han hadde én arm, da måtte han eventuelt ha løftet henne over. Gjerningsmannen skal da angivelig ha dratt henne i bevisstløs tilstand tvers over jordet her. Og at den da tar tak i regnjakka hennes bak, på baksiden. Nei, du kan ikke bruke begge. Ja. Du må bare få snu på rett.
Nei, ikke begge. Nei, jeg er ikke sterk nok til å gjøre det. Men gir du opp her nå, eller? Nei, jeg kan prøve, men altså... Jeg får ikke til. Jeg er ikke sterk nok. Prøv du da, Tore. Vi må vel snakke med han i vakta, tror jeg, for å... Ja, det er gjort om. Du vil kanskje kjenne deg igjen? Ja, jeg kjenner meg ikke igjen nå nesten, så altså, det er veldig gjort om. Vi er i det som var Fritz sin hybel. Veldig annerledes nå, veldig, altså... bygd om. Hvordan, Fritz klarte seg i et miljø hvor de fleste var her, hadde jo ikke de fysiske handicapene, slik jeg forstår det. Fritz hadde et kommunikasjonsproblem som gjorde at han nok ofte falt utenfor og kunne bli ja, mistenksom overfor hva de andre snakket om, føle seg utenfor. Var det uttrykk for det? Ja, han kunne gi uttrykk for sinne og frustrasjon når han følte seg misforstått. Kunne han noensinne bli brutal, kan du huske det? Nei. Knuste han ting, for eksempel? Nei. Men han var jo veldig tilbaketrukket. Han var nok veldig preget av at han hadde vært mye avvist i livet sitt. Lukket han da seg selv inn i seg selv? Ja, han gjorde det. Han gjorde det. Så han var vanskelig å komme inn på, innenfor skallet på han da? Ja. Vi sto jo oppe på kjøkkenet og så at de holdt på med, at politiet holdt på med noe på andre siden her. Jeg tror det var sånn at vi sa nå hadde skjedd et eller annet, de holder på med noe der. Var han Fritz, kan du huske hvor han Fritz var da? Vi sto jo hele den dagen de holdt på å jobbe der og fulgte med på det som skjedde der, så hvordan de markerte funnsted. Vi kunne jo også skimte henne mellom løvverket som en skikkelse. Du ser, det er jo ikke så langt over. Neida. Sånn at bare på bakgrunnen av å stå og se hva de holdt på med der, så kunne du danne deg et bilde av hva de holdt på med. Husker du din egen reaksjon på at Fritz ble koblet til dette? Det vi tenkte, vel alle som var involvert, det var at vi kunne ikke utelukke at Fritz hadde gjort det. Et faktum, uansett hvor vi vrenger og vrir på denne saken, han avgitt en tilståelse.